Vil Øyvind ha en religiøs opplevelse? Spesialist på... På hedenskap? Nei, fremste bibelforsker og maler noe. Du, det... Thank you.
Ja, men jeg tok det jo ute i det offentlige rom. Alt er lovlig da, sier han. Ja. Er det lovlig da? Det kom litt an på. Det har vært for eksempel en... Vi går liksom i kamera sånn, liksom, så ser vi en sånn kors og sånn, så går liksom helt... Det ser litt synd at de hadde et veldig godt øl og... ...og kor, det spilte veldig å lage. Kommer de med noe som ikke de smaker til? Har de trodd det kostet å lage enn de hadde inntekter på da? Ja, men det visste de jo. Vi har ikke noe lyst til å lage det. Ja, det var det de prøvde på for selv, selv mer enn det de... Men ikke de... Hvis de fikk selv mer enn det de gjorde, så, så fant de jo at de kunne ikke produsere mer der heller. At det var et godt øl, at de kunne faktisk... skiftet ut Rines og hele sulamitten med det der. Det er litt mørkere i konsistensen. Det vil si at CB er det beste, at det kjører vi mest ganger. Vi går oppover der, så kommer vi innom. Byen her er lagt rundt en borg.
Thank you.